Rodrigo. Og der er Rudi Føller og 1-0 til Leverkusen. Rudi Føller gir seg aldri. Denne kampen tok det et kvarter før han viste seg fram. Luka Nikolov her i Frankfurts mål hadde ingen mulighet. Først en flott crossball fra Bernt Schuster til brasilianeren Rodrigo, som setter fart inn i feltet. Og så dukker Rudi Føller opp og lager 1-0. Leverkusen ligger jo på tredjeplass så langt med 9 poeng. Frankfurt er nummer 5 med 8 poeng. Ny mulighet for Leverkusen, Ulf Kirsten denne gangen. Men Dietmar Roth redder på streken. Gamle gutta i tysk fotball er absolutt på offensiven for tida. God forsvarsjobb her er Roth. Sikkert til glede for Berti Vogts her, forbundskaptein i Tyskland. Over i annen omgang. Leverkusen igjen. Nok en gang Rodrigo. Der borte finner han Ulf Kirsten. Flott redning av Luka Nikolov denne gangen. Flott crossball fra Rodrigo. Og det skulle vel kanskje ha vært nummer 13 Rudi Føller som skulle tatt den ballen, Ulf Kirsten. Men disse spissene, de tar alle mulighetene selv. 20 minutter før slutt, Leverkusen corner ved Bernt Schuster. 2-0, Holger Fach. Holger Fachs første scoring denne sesongen. Flott corner av Schuster. Nikolov på mellomhånd. Klar keepertabbe, synes jeg. Gamle gutta trives. Bernt Schuster, Rudi Føller, Ulf Kirsten. 2-0 til Leverkusen over.